I dag så skal vi snakke om en sak som Nugo og FN har jobbet med en liten stund, og som Morten har vært litt mer involvert i enn synes jeg egentlig gir inntrykk for. Litt sånn, nei, jeg er ikke noen stor sak person. Den beslagleggingen av popcorntime.no. Kirill har jo invitert både Økokrim og politiadvokat og egentlig alle som er involvert i saken. Det er noen mennesker jeg ikke kjenner igjen helt her, sånn. Jeg tror ikke de er kommet. De må jo selv velge hvem de har lyst til å sosialisere seg med, men... Jeg kan endelig se på. I så fall vil jeg i hvert fall vite at vi i friprog-miljøet er veldig vant til å ha meningsforskjeller med folk uten at det er på noen personlig nivå. Da. Så det er jo det er sak det her går på. Så da skal ikke jeg tenke å si så mye mer om det foreløpig. Morten Eriksen, han er leder for IMC AS. Var den som opplevde beslaget, ja. Egentlig. Han skal fortelle mer om det. Så sender jeg rundt en deltakerliste og blir litt sosialt etterpå. Yes. Ja. Jeg heter da Morten Eriksen, daglig leder i et firma som heter IMC. Vi er da registrar, som er en av delene. Og registrerte vel et domene Popcorntime på vegne av et amerikansk varemerkeselskap som har 1200-1300 domener. Stort sett varemerker. Reagerte litt på, men det registreres mye rart, så jeg tenkte ikke noe mer over det. 8. mars i år så kom jo da tre herrer på døra. Jeg trodde det var Jehovas vitner som stod utenfor. Men det var ikke, det var Økokrim, og de skulle da beslaglegge domenet. Og hadde med seg, skulle ransake bolig, og samtidig da, selvfølgelig, så var det hos regnskapsfører på hennes kontor, og skulle ransake bolig, bil og kontor. I og med at jeg har kontor i boligen da nede, så begrenser jeg seg til det. De hadde ikke så mye å ta hos meg, da, for jeg har ikke så mye papirer. Det meste er elektronisk, og sammen med sånne egne erklæringer, alt er elektronisk. Men de stakk i hvert fall av gårde med en kopi av den bestillingen jeg hadde fra domenet. Hos regnskapsføreren så tok de med seg regnskapet for 2014, 15 og 16. Samt den her med noen sånne andre bilag, som ikke hadde relevans, men det fikk han tilbake igjen. Hun satt jo selvfølgelig da i kundebesøk med en kunde, hvor det kom tre herrer inn og presenterte seg fra Økokrim. Han forsvant fort ut av den kunden. Så han ringte jo et par timer etterpå og lurte på om alt hadde gått i dundas. Men det var ikke verre enn det. Og ettertid da, så hørte jeg bare med en advokat jeg har brukt litt før, og han fant ikke noe spesielt med det, men det er jo en debatt som er rast. Da. Og i og med at jeg på en måte ikke har stått for innholdet av websiden, jeg har bare vært registrar for websiden og registrerte på vegne av noen andre, så har jeg liksom ikke giddet engasjert meg så veldig mye i selve saken, sånn sett. Så, og for firmas del så spiller ingen rolle et domene fra eller til, liksom, sånn sett. Men jeg skjønner jo prinsippet her, da, at... For det som er litt spesielt er jo at, sånn jeg har forstått det, at domenet er beslaglagt som du skulle gått forbi et våpen i en bil, og da er rett å gripe inn i øyeblikket for å hindre noen å bruke våpenet. Og det samme er jo da Popcorntime, altså beslaglagt domenet etter samme prinsippet, altså uten at retten har vurdert det da. Så prøvde jo EFN og dere å få det vurdert i retten, det var ikke så enkelt. Men nå kommer det en ny runde, så da regner jeg med at det blir litt vanskeligere å avvise saken. Etter hva jeg har forstått. Websiden ser i hvert fall sånn ut i dag. Der ligger vel også et sånt der skrift, eller er det fjerde av det skrivet som ligger der? Ja. Det var vel eneste papir jeg noen gang har sett vedrørende saken også. Fra politiets side. De hadde et papir de viste meg når de kom på huset, da snakket de om Popcorntime, da, så tenkte jeg, jøss. Jeg fikk ikke beholde det papiret, som var da et eller annet med beslutning om ransakning og beslag. Men det er det eneste jeg har fått på en måte. Da. Det som er litt spesielt også, som jeg synes er litt merkelig, det er at NorID
har godtatt en overføring av domene til Økokrim uten en rettslig kjennelse. Jeg regner med at de har bare ringt dem, eller et eller annet sånt nå. Sendt en mail eller noe sånt, så det er også kanskje litt spesielt. Jeg er ikke jurist da, men jeg vet ikke hvordan det er, hvordan de skal forholde seg til det egentlig. Det skal vel være en enten domeneklage dem da, eller en rettskjennelse som ifølge fullmaktene de har da. Så det er egentlig det sånn saken står. Ja. Hvis du tar bort bindestreken, så kan du se hvordan siden så ut før han ble beslaglagt. Jeg bare fjerner bindestreken der, så kommer du til siden sånn som han var. Ja, dette er ferdig greier. Ja. Men det, her tror jeg ikke det står at det kan være ulovlig. Det sto vel det på en... Det står kanskje det? Nei. Ja, det var noe lignende, liksom. Altså, det er informasjon om programmet, da. Jeg vet ikke om det er en link til å laste den heller. Det har jeg faktisk ikke sett etter. Det var mer enn nyheter. Siden er i hvert fall sånn og lignende ut, bortsett at det sto en, det er ikke jeg som har laget siden, men det sto en anvisning om at det kan være ulovlig å bruke Popcorn Time. Det er vel også anført i saksdokumentene fra Økokrim også, at det var heller ingen unnskyldning at det står at det kan være ulovlig. Så det er stort sett saken. Økokrim har da tatt domene og lagt ut den websiden. Det der har de ikke gjort noe med, uvisst av hvilken årsak. Og det eneste som er gjort på websiden er at det er henvist til en nedlasting av dette programmet som du kan laste ned på et annet sted og eventuelt da bruke til å se filmer ulovlig. Da. Eller om det er ulovlig eller ikke, det kan ikke jeg svare på, men i hvert fall se filmer med opphavsrett uten at det koster penger. Og så har jeg vel fått med meg en dom i en EU-domstol hvor et nederlandsk selskap linket til et bilde på en australsk webside som var publisert uten tillatelse fra et eller annet amerikansk firma. Hvor da den EU-domstolen konkluderte med at det å linke til innhold på nettet ikke er det samme som å tilgjengeliggjøre det. Det er jo stort sett der det ligger. Ellers er det jo en interessant prinsippsak, da. En interessant diskusjon. Liksom. Kan myndighetene beslaglegge domener etter egen forgodtbefinnende, eller kan man beslaglegge domener som direkte er ulovlig? Liksom? Altså, man har hatt en oppskrift på en bombe, for eksempel. Er det forbudt å publisere? Liksom? Altså, det samme er det med linking. Det er jo folk linker alt mulig rart på Facebook, ser jeg, på videoer og alt mulig titt og steder. Det er ikke alt det som er opphavsrett heller, kanskje, bestandig, uten at man sjekker det på forhånd. Det som skjedde senere var vel at de opprettholdt beslaget etter noen uker. Jeg husker ikke mange uker. Det var ganske en god stund. Fikk jeg bare et brev i posten at beslaget var opprettholdt. Spesielt av regnskapsbilag og sånn, som egentlig jeg tenkte mer på. Men visst nok så har de kopiert bilagene og så sendt det tilbake til regnskapsfører. Påstår Økokrim, men regnskapsføreren min påstår at den ikke har fått det. Så. Men det er ikke noe krise, jeg har levert inn årsoppgjør og alt mulig, men det kunne jo vært det. Det kunne vært en verre situasjon, da, for å si det sånn. Det som er litt spesielt er at man da beslaglegger regnskaper til registrar for et domene som er registrert fra en forening. Selv om jeg er involvert i begge deler, da, fordi at jeg registrerte for andre. Så, ja, jeg vet ikke noe mer enn at det sendes vel et prosessskriv til Follo tingrett, regner jeg med. Og så vil de... om de får et tilsvar fra Økokrim, eller om de da tar det opp i retten, det er jeg ikke sikker på. Det står jo så fint at enhver som har fått noe beslag tar rett til å prøve det for retten, så da regner jeg med at jeg kan prøve det, uten at det blir avvist igjen. Nei, jeg snakket med henne i går. Hun sa han ikke hadde fått tilbake bilagene, selv om det står at de er tilbakesendt. Fordi det Økokrim skriver er at de har sendt tilbake regnskapet, eller bilagene for 2016. Ja, 2016 er sendt tilbake igjen. Det er sendt tilbake, ja. Ja, eller en uviss grunn, men 2014 og 2015 er ikke det. Trenger hun det?
Nei, hun trenger ikke, men jeg synes det litt spesielt at Økokrim har beholdt dem, at de kan bare kopiere dem og sende dem tilbake. Er det snakk om mange bil? Det er to ringpermer. Det er ikke så mye bilag, liksom. Og det er IMC sitt regnskap? Det er IMC sine regnskaper, ja. Foreningen er ikke regnskapspliktig, den har ikke noen annen formål enn å registrere domener, på en måte. Så ok. Der er det ikke noe. Synes du fikk god informasjon når du fikk Økokrim på døra? Visste du hva dette handlet om? Fikk du beskjed om hvorfor de kom? Og nei, det tok litt tid. Han kom jo bare på døra og sa han hadde begjæring om ransaking av bolig. Og så gikk de inn, altså, inviterte dere inn, og så sier han at det gjelder da domene som heter Popcorn Time. Hvor jeg da måtte slå på telefonen for å finne ut hvor det lå en, for jeg var ikke sikker på hvem som hadde DNS eller noe sånt til det domenet, men det vet jeg ikke hva jeg som hadde. Og så kom jeg da med en sånn papir som han viste meg, men som jeg ikke fikk beholde da. Hvor det sto et eller annet om domenet Popcorn Time, og så ja, roet dem seg litt ned, men hysterien over ansaktig og beslag da, når jeg skjønte det, så sa jeg, har jeg ingen papirer på sånt, og alt er elektronisk. Så de satt seg bare i stua, hadde bare et sånt, jeg kan kalle det et avhør, jeg vet ikke hva det heter, men de spørte meg liksom om jeg hadde ansvar for innhold på websiden, og hvorfor jeg hadde domene. Og så har jeg en sånn, altså de har en sånn bestilling, de sender noen mailer til meg, disse amerikanerne som bestilte domene, så jeg skrev ut den mailen til han, dataeksperten fra Økokrim, og lurte om han ville ha domene med seg en koffert. Men de klarte vel å få tak i det via NorID, tror jeg, senere på dagen. Jeg husker ikke når det skjedde, men når jeg sjekket det senere, så var det overført fra NorID. Og jeg trodde jo selvfølgelig at de hadde vært i retten og fått en begjæring og alt dette her. Det gikk jo mer opp i ettertid på at det var på en måte gjort etter eget for godt befinnende. Da. Det var kanskje det som er litt spesielt med saken nå, at man ikke har tatt en rettslig begjæring først. Nå sier det er lettere å få tilgivelse enn tillatelse, jeg vet ikke om det er det som er konseptet. Men det er også veldig spesielt at man ikke da, for eksempel, jeg kunne jo stengt websiden på 123 da, hvis den hadde vært ulovlig, ikke sant? Det er jo bare å for eksempel peke DNS-en etter et eller annet som ikke finnes, for eksempel, eller noe sånt. Men det var liksom ikke aktuelt det da, det var på en måte, i og med at websiden også tror jeg lå borte på et eller annet, en hosting-site, et eller annet i USA. Så det var ikke noe sånn Økokrim kunne ta tak i heller, eller få tak i, eller få stoppet på noen måte uten noen rettslig begjæring, tror jeg. Og sånn står saken, så det kan jo bli spennende å se utfallet av rettssystemet, men det kan jo svinge alle veier, som jeg pleier å si. Morten, når du fikk da spørsmål om popcorntime.no, husket du at du hadde domene, eller måtte du... Ja, jeg husket vel at jeg hadde domene, for det, hva var det for det? Var det noe som fortalte meg et eller annet om popcorntime? Og da tenkte jeg, har ikke jeg det, for jeg husker det var litt spesielt å registrere et domene hvis du tar utifra intet av popcorntime, liksom. Men... så jeg var klar at jeg hadde domene, men jeg visste ikke hvor det lå en. Altså, hvilken webserver eller... innvål på websiden eller hvordan det så ut, det hadde jeg ikke noe peiling på. Hvor mange domener har IMC registrert? Og sånne underselskaper eller sånne papirselskaper? Ja, altså, jeg har jo ikke bare dem som kunne sagt ca. 1800 domener eller sånt, tror jeg. Cirka der. Også her står de for rundt 1200, disse amerikanere. Og det firmaet heter... Mark Area, eller Mark Haria, eller hva du kaller det. Det er vel Trademark Area de skal forestille. Det er et ganske stort selskap. De driver med registrering av varemerker, og da med hensyn også til domener, da, for det, varemerket er plutselig bare ikke bare mer enn et brandet. Du må også ha domenen i alle land. Da. Så da sørger de for registrering og sikring av disse varemerkene. Så jeg har ganske mye store varemerker for dem. Men også mye rart da, som selvfølgelig som dukker inn. Folk som gjerne vil kanskje være anonyme eller et eller annet som bestiller ting via... Det er dyrt, altså. Det koster litt penger å bestille bort til staten der for et norsk domene, så det er en unødvendig vei å gå, for å si det sånn. Men hvis du har et varemerke som Worldwide, sånn som for eksempel Daewoo, da, ikke sant? Som da har domene i alle land, og gidder jo ikke å opprette et firma i Norge for å beholde et domene her i Norge, så da gjøres det på den måten. Økokrim skriver at de har handlet på vegne av en anmeldelse, eller på grunnlag av en anmeldelse. Ja.
Vet du hvem som har kommet med den anmeldelsen? Nei, jeg bare var en som fortalte meg, men det var jo, er jo virkelig bare spekulasjoner, men at det er disse der som står bak filmselskapet, det som lagde Etter Rubicon og disse der filmene på 80-tallet. Det er et sånn norsk filmselskap, jeg vet ikke hva de heter heller, men de står bak noen sånne der, dårlige norske filmer, da, skal man si det sånn. Det er DVD-salget som har snupt, da, så de har vært litt desperate, jeg vet ikke. Så sa de at websiden lå på den, til den i popcorntime.no lå på en hosting-site i USA, eller du tror det? Ja, det var et utlandsk sted, for DNS-en var en eller annen sånn Amazon-DNS et eller annet slag. Og hvor det lå, det vet jeg ikke. Det fikk jeg aldri vite heller, for når jeg sjekket det etterpå etter at jeg hadde dratt, så gikk noen timer, og så var jeg domene overført. Så det virket en stund faktisk før DNS-en oppdatert seg, men det var en sånn hosting-site, sånn stor hosting-site, sånn internasjonal, hvor den fysisk ligger, vet jeg ikke, men det var i hvert fall, det var i hvert fall et utlandsk selskap. Men hvis det er opphavsrettighetsorganisasjoner som står bak dette, kan si, Økokrims aksjon, hvorfor går de ikke da på den hosting-siten i USA, som kanskje ligger dem nærmest? Det er vel vanskelig uten en rettskjennelse, da. Jeg vet ikke. Hvis du skulle stoppe, altså det måtte du gjort, da måtte du stoppe websiden, da, eller bedt dem stenge websiden. Det kunne du jo kanskje også ha gjort, da, borte i USA. Ja, for eksempel denne her, da. Denne her, hvis du øker ikke med at dette her bidrar nå til at folk kan gjøre noe ulovlig, eller altså bidrar til ulovlig aktivitet, så kan du jo enten ta domene, eller så kan du jo ringe bort til den hostingen, provideren som har siden, og be han stoppe webserveren, på en måte. Det er relativt fort gjort, det. Det nettopp. Enten bare fjerne hostheaderen, eller rett og slett stoppe fysisk serveren. Hvorfor er ikke det gjort, tror du? Nei, det vet jeg ikke. Det kan jeg egentlig ikke svare på. Det er en ganske tungvig prosess å ta domene, da, for at da sitter Økokrim med domene, liksom. Det kan være en kostnad på dette her, og jeg vet ikke om Økokrim skal ha domener heller. I hvert fall ikke som ikke omhandler kanskje det de driver med. Ikke at jeg er spesielt erfarne med domenenavnsystemet, vil jeg tro at det er kanskje litt lettere å gjøre det sånn sett, enn å prøve å ta kontakt med Amazon og få dem til å finne ut. Bare fordi med domenenavn så må man nesten i alle fall legge inn et eller annet navn, og det er et eller annet selskap som man kan ta kontakt med, som er, eller som er ansvarlig for det. Og det med serveren er kanskje litt mer vanskelig å gjøre akkurat det med. Ja, ofte så har de noen cloud computing, det ofte ligger kanskje flere steder, ikke sant, på flere lokasjoner, samme filene, ikke sant, så det, stopper du det på et sted, så bare dukker det opp et annet sted, ikke sant. Så, IP-adressen er ikke like så viktig som navnet i forhold til hvordan folk tar kontakt med, eller får tak i innholdet. Så. Det er jo riktig det du sier, at det er nok langt verre å angripe Amazon eller en eller annen stor hosting provider som Google eller et eller annet sånt større firma, uten en rettssendelse i hvert fall. Det er nok mer tungvint. Kan jeg jo legge til det også at dette er nok en, jeg kan ikke si problematisk, men dette er nok en utfordring for Norid også. Ja. De får jo, ikke bare i denne saken, men ganske ofte denne type beslag. Så jeg ser nå de skal kjøre en heldagskonferanse om det neste uke eller uke etterpå på Edderkoppen i Oslo, der de skal snakke om dette i en litt sånn enda større kontekst da, med ytringsfrihet versus kriminalitetsbekjempelse og domenebeslag. Så det er litt på sånn policyagenda også, dette spørsmålet. Ja, det er det som jeg fant, også, som jeg sa i sted, så er det litt spesielt at Norid da kan foreta seg en sånn flytting uten en rettskjennelse. Med telefon fra en myndighetsperson, liksom. Hvor langt ned i systemet skal du strekke det, liksom? Jeg lurte på, da du fikk besøk fra Økokrim, hvor lenge ble de, og hva liksom, hva gjorde de når de kom på besøk? Ja, han ene, han, det var to av dem som satt og snakket med meg, og den siste sto vel utenfor i telefon, og hadde vel kontakt med de andre, tror jeg, som aksjonerte hos regnskapsføreren. Og så til slutt så var vel den aksjonen der ferdig også. Jeg tenker meg tok halvannen time eller noe sånt nå. Så de hadde vel et sånt der avhør, eller hva du kaller det først da, hvor de spørte om detaljene, og så skulle han ned og så, som jeg kan vise deg den der mailen jeg fikk på bestillingen liksom, og så skrev jeg den til han. Så han ville ha liksom all informasjonen jeg hadde om popkortet, men det var ikke så veldig mye, det var bare den ene bestillingen siden der du ligger der.
Nei. Det var for så vidt, det hadde ikke vært noe relevant til Popcorn Time-domene heller, egentlig. Men du vet jo aldri hva de finner på. Ikke sant? Du har aldri noe sikkerhet for det. Kunne forsynt seg av server og alt mulig jeg har også. Ikke sant? Ja. Så kunne de kanskje ha tatt det hvis de var ikke sikkert at det var du som hadde, eller at det var ikke deg som hadde oppført eller, ja. Ja, for det kan myndighetene kan ofte være litt mer ivrige enn de bør i noen saker. Vi er vel enige om at mest spesielle beslaget var det hos regnskapsfører. Ble det gitt noe nærmere forklaring på hvorfor det gikk etter regnskapsfører? Nei, det faktisk ikke. Aldri fått noen forklaring på. Jeg regner med at de antar at de har tjent millioner på gratistjenesten Popcorn Time. Jeg vet ikke helt hvordan de tenker der. Men hun er i hvert fall en eks også, da, så det passer veldig bra, ikke sant? Så liksom, hva får jeg for å kjenne deg, var det telefonen jeg fikk? Eller hva har jeg gjort for noe gærent annet enn å kjenne deg, liksom? Så... Så det ble, ja. Hun opplevde i hvert fall det som svært skremmende, da, ikke sant? Altså, det har jo aldri vært borte noe sånt før heller, noe sånt, ikke sant? Så da kommer liksom tre stykker fra Økokrim inn der, og kunden løper med halen mellom beina. Så visste jo ikke helt hva det gjaldt å begynne med, men også gjelder det da selvfølgelig meg, da, og alle regnskaper og alt som er. Men det hun synes var enda mer spesielt, det var at de hadde også ransaktingstillatelse på hennes bil og private hjem. Ikke bare på regnskapskontoret, jeg vet ikke, nå er ikke jeg jurist da, jeg vet ikke hva som er vanlig praksis på sånne ting, men jeg skulle nesten tro det var dreit seg om hvitvaske eller et eller annet sånt. Har det fått noen konsekvenser? For deres forretningsforhold? Nei, altså, det blir jo ikke akkurat blire, det kan du tenke deg selv, men hun skjønner jo det at jeg ikke på en måte styrer Økokrim heller, at jeg ikke har liksom har klekket ut noen skummel plan for å ødelegge dette greiene, så... Så det går nok greit, men selvfølgelig er jo for henne en kjedelig opplevelse, da, ikke sant? Jeg mener at Økokrim kunne hørt på en annen måte, at de kunne bare tatt en telefon og så sagt at jeg hadde noe problem med domene, innhold av websiden, så kunne jeg foreslått at jeg kan peke det nesten et annet sted så lenge. Jeg tok jo også selvfølgelig, også, som jeg sa til Økokrim, at jeg må jo høre med disse kundene, altså disse varemerkene i USA. Jeg har hatt flere saker med dem, hvor de har... agert kraftig på varemerker, kjørt noen rettsaker og domeneklagen enda, og jeg har blitt tilkjent domene i ettertid. Andre saker så bryr jeg seg ikke om, og denne saken her, så fikk jeg bare tilbake at vi registrerer at vi ikke har domene i vår portefølje lenger. Det var liksom så interessert var de det. Andre saker så har de agert kraftig da, på blant annet noe, en eller annen som hadde Repsol, noen greier og sånn, det var ikke så populært. Så han mistet det fort i en sånn dom. Så siste spørsmål om du refererer til kostnadene ved å registrere via Markadia. Har du noen opplysninger om størrelsen på dette? Ja, jeg tror de tar rundt 1200 norske kroner etter hva jeg så på websiden deres for å registrere et NO-domene per år. Da. Og det er jo rimelig høyt i forhold til å se på hva for eksempel Domainershop tilbyr. I siste, Økokrim har jo sendt en ny et nytt tilsvar til Follo tingrett, og der skriver de hva som vil skje med domenenavnet etter hvert. Så formålet er at det skal inndras, og så det vil det etter hvert gå til Norits pool over tilgjengelig domenenavn, og etter hvert vil det fries igjen. Ja. Det er på en måte litt sånn en interessant sirkel i seg selv, men jeg bare sånn, tenker, det hadde vært interessant at man i ettertid opprettet en side dedikert til denne saken med en tidslinje. Så om Økokrim taper, det blir interessant å se hva tingretten kommer til. Jeg tror de kommer med en veldig god begrunnelse, for de gjorde det sist. Og eventuelt lagmannsretten, og det er store sjanser for at saken havner høyt i høyesterett. Det blir interessant, men får man det, så kan det være fint å få en sånn en minneside for Økokrims beslag. Ja, av Popcorn Time, med fine logoer og en tidslinje med noen ansikter. Ja, det går an å sette opp det, sånn sett. Det er jo flere nettjenester også som tar tidslinjer av sider også, som du kan gå tilbake på også, historisk.
Men jeg synes det utrolig altså, fint at både du og regnskapsføreren stiller opp og på en måte gidder å fronte den prosessen, for ellers så altså, det jo litt, sånn, litt rart Økokrim skal de lever av tillit likevel forsøker de å få saken avvist fra domstolene tre ganger tenker at hadde kanskje vært lettere for dem okay, det noen som misliker vår avgjørelse kjære tingrett, kan ikke dere se på det fint, hadde vært mye greiere for dem nå har de brukt sikkert de har brukt mye mer tid på å håndtere saken internt enn ja, de har nok gjort det ja, og det har vi sponset gjennom skattene våre ja, ja vi har lagt ned mye arbeid i det, i hvert fall på å se på de svarene de har sendt til deg også Nå, den siste tiden, men det er ikke sikkert de har tenkt like grundig i forkant Nei, det tok litt tid faktisk, for jeg fikk med Hilde på det også, altså regnskapsføreren, som også er medlem av den foreningen. Det, og grunnen til det var at vi var da livredd for at Økokrim skulle komme og rasere resten av regnskapskontoret, eller plaga da i ettertid med bokettersyn og... Ja, det mye som de kan finne på da, som kan være ubehagelig. Så hun var jo da veldig interessert i å la saken bare bero da, for å liksom la det skli over uten å være redd for å få trøbbel. Men det var ikke du så klart å overtale henne til å gå med på det? Ja, vi snakket, fordi det kunne liksom ikke bare stoppe opp. Nei. Det måtte få sin avgjørelse. Det var vanskelig å få med hun å gå på videre saksgang, for det var liksom redd for trusler for Økokrim. Det har jo en effekt for tilliten til nettjenestene i Norge. Man snakker om at data skal lagres her, man skal ha .no-domenenavn, og så videre, og så videre, og så videre. Og hvis den største usikkerheten knytter seg til hvordan Økokrim agerer, så jeg har i ettertid vurdert om jeg i det hele tatt skulle ha noe på norske domenenavn, nettopp fordi Økokrim er sånn løs kanon. Jeg vet det er noen som har en policy at de bruker kom-domener, fordi at det kan ikke beslaglegges. Det er mye høyere. Mens norske domener ser det nesten ut som det er en telefon til NordID, så har myndighetene det de vil ha. I hvert fall hvis praksisen får lov å fortsette sånn. Da. Ja, vi har et spørsmål fra IRK. Har de hatt kontakt fra politiet før angående stengning av domener? Nei. Bare fra noe som heter sånn tilsyn for annonsetikk eller noe sånt. Det har vært noen kunder som har annonsert for spillselskaper i utlandet, som vi ikke har likt, men det har bare vært en sånn anmodning om å fjerne, side, eller fjerne annonsen. Ikke noe. Og noe mener eller stenge side i noe. Hvilken grad vil dere nå være bekymret for at det kan bli nye beslag, og hvordan vil dere eventuelt treffe forholdsregler i forhold til det? Jeg vil si det. Jeg har jo mye domener. Jeg vet ikke hvordan de skal beslaglegge noen... Problemet er jo det at hvis Økokrim da kan beslaglegge et hvert domene de, eller med en telefon til NordID da, ta over et hvert domene de mener er i strid med en eller annen etikk som de setter seg inn i, da, så er det bekymringsfullt for videre drift av domenesider. Det er vel mer å gå på innholdet i websidene, for domene er ikke noe skadelig i seg selv, det er jo innholdet på websiden som helt enkelt er skadelig, ikke domene. NordID har jo også en sånn reservasjon også over domener de ikke tillater, sånn stedsnavn og en del sånne andre ord og uttrykk som er forbudt å registrere. Og det som sier er ganske spesielt at NordID da skal la domene gå, altså la domene gå til nytt igjen, da, til nyregistrering. Altså neste mann som registrerer domene, han har jo da et domene som egentlig kan brukes til noe ulovlig, men hvis han har en annen type webside enn dette, da er det da igjen ulovlig, liksom, altså. Det er vanskelig å svare på, ja. Heldigvis ikke jurist. Det du sa om Arcaria i stad var at det ofte når de fikk, jeg vet ikke helt hvordan suksessjonen var, men de hadde kjørt rettssaker tidligere. Ja, det har vært mer på varemerker, altså folk som har tatt domener, eller det har vært for eksempel landfyr som har hatt agenturer på Levis, da, ikke sant? Og så går den konkurs. Så mister han da domene, fordi agenturfirma eier domene. Så er det da en kar som da finner at han skal betale 500 kroner til konkursbo, så får han domene levis.no. Og så befinner han seg i en litt uheldig situasjon, for da kommer Thoresen Patentbyrå og påstår at det er et varemerke, og det har ikke du lov å ha, for eksempel. Ja.
Så da kaster markedet seg på... Da kaster de seg over det. Hvis det er, men det er sikkert interesse fra klienten, da, ikke sant? I dette tilfellet her så hadde ikke klienten noe interesse av å følge opp. Men du sa at hvis et domene skulle overføres, et NO-domene skulle overføres, så måtte enten være rettsak eller avgjøre sin... Ja, så jeg mener, jeg er registrar, da, så jeg måtte gå inn i Nordjys regelverk for å bli det. Og det eneste måten som... Altså, hvis du hadde ringt meg og sagt at jeg må flytte et domene jeg har til deg, så kan jeg ikke bare gjøre det for at du ringer meg. Jeg må jo ha en, måte noe, en godkjennelse av han som har domene fra før, ja. Jeg kan ikke bare ta flyttedomener til hver som ringer. Og Nordide er jo enda strengere enn en registrar, fordi de må jo, skal jo ha alt godkjent. Altså, jeg må finne egen erklæring fra den nye parten, og så en godkjenning med form av en autorisasjonskode fra den andre parten, slik at begge er enige om overføringen. Så det som er det spesielt er at jeg regner med at Økokrim bare har tatt en telefon opp til Nordide, og så har de, ja vel, sier du det, ja, da forandrer jeg det. Fått domene. Ja. Og så etterpå, når de da skal frigjøre det, som de sier, hvilken prosess skal det da... Nei, det er vel Økokrim da, som frigjør domene, det vil si at de bare sletter det, eller på en måte ja, oppgir at de eier det da. Så havner det 30 dager i karantene, og så blir det da løslatt for registreringen. Det som er Norit er i en litt spesiell situasjon, og de skal ikke få for mye kritikk her, synes jeg, fordi det er jo Økokrim som er problemet. Når ja. De kommer med sin hammer og slår Norid i hodet, ja, ja. Så er de bare nødt til å slippe alt de har. Så Norid har en rutine på hvordan politiet skal forholde seg hvis et domenenavn skal beslaglegges. Så det er på en måte et ekstra sett med regler som ikke ja. Du kan bruke, eller noen Nei. Andre domeneabonnenten kan bruke, men som politiet har tilgang til, og som de kan bruke for å beslaglegge domene fort. Men de er jo fortsatt nødt til å overholde de andre reglene som gjelder politiets virksomhet. Så problemet er Økokrim og Økokrims håndtering, ikke så mye Norid. For hvis Norid begynner å sette seg imot det, så havner de fort igjen, da er det fort de som blir saksøkt. Det er jo det som skjedde i Sverige. Svenske .is IS Registry ble saksøkt fordi jeg tror det var på grunn av thepiratebay.se ja. Og så nektet de å gjøre noe som helst. Så nei, vi jo bare, vi registrerer, vi er ikke en part i dette her, men det ble saksøkt likevel. Så for Norid så gjelder det å på en måte ligge så lavt som mulig ja. Og ikke stikke hodet ut ja. Så ja. Det er bare ok. Ja, ja, det er sikkert de noen som snakker på Norid som har fått en telefon der. De drifter der, og, database, ja. Og jeg tror ikke de er veldig happy med Økokrims fremgangsmåte heller. Nei. Altså det som Norid egentlig prinsippet trenger å gjøre er bare egentlig bare fjerne autorisasjonskoden så domenet fritt kan overføres til en ny hva skal jeg si for noe, ny abonnent da uten godkjenning fra den forrige. Ja, jeg tror også du fritt kan, altså du skal ikke være redd for Økokrim nå, de kommer ikke til å beslaglegge flere domener hos deg. Nei, jeg tror ikke det. Det kan man nok. Men ikke sant, men det kan du si, jeg har jo flere domener som kan være litt på kanten da, for eksempel jeg har et domene som heter Real Escort, ikke sant, .no. Ikke sant, det er jo også noe som kan henvise til en ulovlig handling. Jeg tror ikke det er domener i bruk, men det er i bruk, altså det oversetter til et kom-domene, sånn sett. Så det er mange sånne domener som er litt sånn fishy da, eller på kanten, det finnes jo mye sånt nå, men akkurat popcorn-time er kanskje ikke det verste. Bare til å repetere det som jeg tror jeg har hørt og flere andre si at det er en veldig dårlig måte å blokkere innholdet fra å komme frem til folk og beslaglegge domenenavn. Det funker kanskje i en kort tid, men ja. Altså, etterhvert ikke, altså, så kommer folk rundt. Popcorn Time har vel ikke lidd noe særlig mindre brukere, tror jeg, på grunn av at de har tatt bort det domenet på NO. De fleste starter vel på Google og søker, og der finner du det uansett om det er NO-domenet er borte. Der ligger jo hundrevis av sånne sider som i alle mulige land. Den andre ting, så hvis jeg har forstått det riktig, etter en nettside er beslaglagt, det kreves ikke noe rettsak. Det går gjennom den prosessen at det blir fjernet, og etter hvert så blir det gitt ut igjen på ja. Akkurat som om det var en helt tilfeldig navn. Ja. Og det kreves ikke at noe rettsak blir vunnet av staten eller ikke, det blir bare
Ja, det er det som er litt spesielt. Ja, det, fordi det, det er jo helt de bruker, altså, sånn, som jeg har forstått det, da, så bruker de samme lovgivning, så de skal gått forbi bilen din, og der ligger det en kalasjnikov. Det har ikke du lov å ha, så de tar fra deg den kalasjnikoven, og etter hvert så blir det vel også til skrotjern etter hvert, sånn, så, sånn sett. Da, ikke sånn sett. Men det, og da trenger de ikke noe rettsak for å ta den kalasjnikoven i bilen din, det er vel det som er måte, gjort her da. Samme måte. Er det litt forståelig hvis de skal prøve å hindre at sånn viruser eller noe spreder seg, eller at det er en sånn command and control server på et eller annet nettside, ja. Gjennom en domenenavn, men på den andre så er det, ja, hva hvis de tar en feil med en bokstav eller noe, så har plutselig en nettside forsvunnet, og hvis det går gjennom det vanlige prosess, som ifølge vi vet er den eneste prosess, så har de som har betalt og gjennomført og brukt den domenenavn plutselig mistet alt det som er tilknyttet med å ha det en navn på det. Ja, for du tar på en måte domene, og da tar du liksom alt som er av det som du kan brukes eller pekes fra domene. Ja, hadde det vært e-postkontor her også, så hadde de også forsvunnet i samme øyeblikket. Nå sier vel Økokrim selv, jeg har ikke sjekket det, men at det som ligger på den bakenforliggende siden, det er ikke fjernet, så det er fremdeles tilgjengelig via IP-adresse. Ja, okay. Ja, det er kanskje, de har kanskje ikke fått stoppet den gamle siten her, så hvis du vet IP-en, så kan du komme inn der. Okay. Jeg var og sjekket historikken til popcorntime.no DNS-domene og fant IP-nummeret det hadde originalt før det ble beslaglagt. Og den websiten gikk til, som du sa, en hosting-site, og websiden er borte. Det finnes ikke lenger innholdet som var på den websiden, både IP-nummeret. Så, ofte så har disse hosting-providerne også en IP, og så har de flere siter under den IP-en. Så hvis du bare slår opp IP-en, så er det ikke alt det du treffer. Ja, det, man burde kunne gå til nettsiden gjennom IP-adressen, så lenge som det eneste som skjer er at domenenavn blir overført til noen andre, og de peker det. Hvis man beholder den IP-adressen og ingenting skjer med hosting-serveret, så kan man bare bruke det direkte. Ja, jeg tror ikke de har begjært at den siden skulle slettes hos den hosting-provideren samtidig. Tror jeg ikke de har tenkt på en gang. Sånn at, Nevne, det er jo ikke et spørsmål til deg egentlig, men du nevner at det eksisterer en liste over forbudte domenenavn. Ja. Jeg har en feilstavelse av ordet hestkukk, som jeg har registrert som domene, så hvis noen, som jeg er ikke helt sikker på hva jeg skal bruke og putte på, så hvis noen har noen gode ideer til hva man skal putte på hestkuk.no, så kom gjerne med dem. Så for min del så hørtes ut som du jo har gjort mye riktig med tanke på at Økokrim egentlig ikke kunne ta fra deg noe særlig fysisk materiale, da. Nei. Var det noe du hadde tenkt over på forhånd, at det var en risiko at noen kunne komme etter hvert? Nei, altså stort sett, jeg vet at det har vært bråk om, er stort sett sånne varemerker, at det kan være krangel om det. Der er det jo veldig komplisert hus med varemerker i forskjellige bransjer og en eller andre. Jeg hadde også en eller annen kar for mange år siden som feilstava et domene. Han trodde jeg hadde tatt sex toys for you, men han hadde tatt bort S-en, så han hadde sex toy for you. Og så trodde han at det var det samme, så det er mye rart det er sånn. Han har også anmeldt meg til politiet for å ha stjålt domenet hans, men som jeg sa til han, det er forskjell på TG og VG, sa jeg til han politimann, og da var den saken løst. Har du noen tips til andre registrarer basert på hva du har lært så langt? Nei, altså risikoen er jo, hvis du er registrar, at du bør kanskje ha alt i orden når Økokrim kommer, da, hvis du har et regnskap som bør være 100%, da, hvis du tør å registrere domener som kan peke til ulovlig innhold. Da. Da er ikke dette sånn veldig opplagt. Jeg vil si at kanskje Reelescort er mer opplagt som et domene som kan peke til ulovlig innhold enn akkurat PopcornTime. Reelescort, der er det jo ikke en bransjeorganisasjon som er bak og pusher. Nei, men jeg kunne ha for eksempel gratisfilm.no, da, ikke sant? Et eller annet sånt noe, som kanskje hadde irritert noen mer. Hva er siste, hvis dere kanskje kan si noe om hva siste utvikling er og hvordan det går videre? Ja, siste utvikling, aller siste, er at spesialenheten for politisaker har fått denne hendelsen til undersøkelse.
fordi Økokrim ikke har vært så objektive som de egentlig skal være. Men det er på en måte det er en sak som går parallelt. Det som skjer i Follos Ingrid blir at nå skal Ola komme med sine kommentarer om muligens Økokrim etter det igjen, og så får vi etter hvert en avgjørelse, kanskje om et par ukers tid. Et par, tre uker. Så får vi se. Du nevnte Follo tingrett. Jeg har lurt litt på plasseringen her. Hvorfor eller hvor holder IMC til? Og foreninger til, egentlig. Og hvorfor i hele verden er det liksom Follo tingrett man har havnet i? Det vet jeg ikke. Jeg tror kanskje Økokrim har en avdeling i Follo eller noe sånt. Det kan jeg ikke svare på, faktisk. Har du en bostedsadresse i Follo? Jo, jeg har det, faktisk. Jeg har bostedsadresse i Økokrim til Follo? Ja. For å begjære... Ja. Tar du Eriksen, Morten, grunnen er nok det at... at du har bostedsadresse i Follo, og dermed så blir Økokrim, når de begjerte ransakelse, altså de begjerte ransakelse, de sa ingenting i ransakelsen om at de skulle gjøre beslag av domene Popcorn Time. Og det er helt enig med at det hadde de nok hensikt om allerede når de begjerte ransakelse, og det burde også da vært en del av det som retten skulle ha vurdert om det var lovlig å gjøre. Men det var ikke tatt med i begjæringen om ransakelse. Så da ble, men den begjæringen ble sendt da til Follo fordi du har bostedsadresse der, og siden da nå du vil begjære beslag for opphevet, så går du til den samme retten som... Samme retten, ja. Så hvis jeg har skjønt enkelte andre riktig, så er jo det her sånn en slags strategi fra politiet sin side i flere land, at de egentlig bare prøver å ta domene, og så... I de aller fleste tilfellene så er det ingen som bryr seg. Danmark var det kanskje som hadde gjort det før. Ja. Er det noen måte vi kan egentlig vite på om det her har skjedd hundrevis av ganger før uten at vi har fått vite om det, og så har vi først lagt merke til nå? Er det noe... Kan vi vite det? Jeg ser på dere som er litt tekniske og litt juridiske. Altså, jeg har aldri opplevd det før. Liksom. Vært, altså, det som har vært av domenesaker har vært stort sett sivilrettslige saker, hva du kaller det. Altså, det har vært et eller annet firma mot et annet firma som hevder at de har eierretten til et navn. Liksom. Det har ikke vært noen myndigheter involvert på en måte. Domeneklagen enda altså, er sånn, stort sett sånn saker mellom ja, firmaer eller personer da, som mener de har rett til Hansen eller Jensen eller et eller annet sånt. Jeg har hatt noen diskusjoner med IT-politisk forening i Danmark, og de nevner jo der at dette faktisk har vært tilfelle i flere saker. De snakket vel om ca. 500 saker i Danmark. Når det kommer til hvorvidt vi kan vite det, jeg tror, hvis jeg ikke husker mye feil, så finnes det vel noe oversikt over politijuristers begjæringer som går an å aksessere. Jeg tror ikke det er offentlig tilgjengelig, men det må jeg nesten spørre deg. Noride publiserer i hvert fall dommer på sidene sine, men bare de dommene de vinner, eller det var sakene opplagte som regel, altså... ikke alle dommer de publiserer da, for jeg har et par saker som jeg har vunnet, de har ikke publisert der. Mens derimot sånne folk som har tapt Volvo import for eksempel på grunn av varemerket Volvo og sånn, det publiserer de. Jeg bare spør med tanke på det som Økokrim sier, altså de vil jo, altså jeg tror, det kan jeg også ta med da, at jeg tror at Økokrim faktisk nå, for tredje gang som Kirill sier, prøver å hindre oppheving av beslaget. Jeg tror at grunnen til det er at Økokrim faktisk synes denne saken er prinsipiell, de også. Ja. Og at de gjerne vil prøve å finne ut sin posisjon, ja. Så, ja, sin slag, kraft. Hva de har lov til å rekkevidde. Og ja, så de kjører ganske høyt ut, både i forhold til og med noe så enkelt som beslag av regnskapspapirer. Men det er også litt sånn, jeg tror også det henger litt sammen med at i øyeblikket de gir fra seg regnskapspapirene, så sier de kanskje også implicit at det ikke er verdt noen
at de har grei på noen kriminell handling, et eller annet sånn, at de dermed risikerer å innrømme at dette utelukkende er ment i forebyggende øyemed, altså stoppe videre eventuell deling av opphavsbeskyttet materiale uten opphavsmanns samtykke. Altså jeg tror det er på en måte, jeg tror de rett og slett har en hensikt å stoppe fremtidige spredning og bryr seg egentlig ingenting om noe som har skjedd. Men i det øyeblikket når de gir regnskapet tilbake, så sier de det at det, da er vi ferdig med saken. Og da er saken henlagt, og følgelig må de gi opp beslaget. For altså det er jo sånn straffeprosess, så er det to måter å gjøre det her på. Enten så gjør du beslag inntil rettskraftig dom foreligger, eller så kan du ta forebyggende inndragning basert på at det er en, kan skje en uopprettelig skade hvis det for eksempel da dreier seg om såkalt informasjonssperrer. Da er vilkåret at det skal være en uopprettelig skade for at du kan ta forebyggende inndragning. Så jeg tror de er mest på sporet på forebyggende inndragning, men så vil de holde, men så vil de, og det vil de, kan de ikke si, i og med at det ikke er tilfredsstillende vilkåret. Derfor så holder de, pretenderer de, at de, jeg tror da, at de pretenderer da, at det er en pågående etterforskning, at det vil komme en sak, og derfor så kan de ikke gi regnskapet tilbake, tenker jeg da. Ja, virker sånn. Og da må jeg bare ta et oppfølgingsspørsmål, fordi at en ting er at Økokrim kan bare ta kopier. Du er ikke rett til å svare for det, for vi er ikke rensetfører, men kan det tenkes at man fysisk trenger gamle kopier fra 2014 og 2015? Altså, vil rensetfører kunne... Ja, det kan hende, selvfølgelig. Altså, det kan ringe en eller annen fyr med en reskontro, ikke sant? For eksempel en leverandør som da har uoverensstemmelse med sin reskontro og lurer på hvilken bilag som er sendt ut eller betalt. Eller du kan også krysssjekke ved bokettersyn, så for eksempel, så vil han også kunne se at... Ja, det stemmer med bilag og fakturanummer og sånne ting, og det, de skal jo se bilagene fysisk. Jeg har hatt bokettersyn en gang, så de sitter der og blar gjennom. Vil dere kunne ha en interesse av dette regnskapet, men ja. Økokrim vil kunne da ta beslag, så at deres aktuelle interesse er borte. Og dermed så tyder også det på at de egentlig bare opprettholder beslaget for å gi inntrykk av at dette her ikke er forebyggende. Tenker jeg da, at det er liksom en etterforskning. Det er mulig at du har rett i det, at de ønsker å lage en ny praksis, at Økokrim tar seg av domenesaker, og de tar de domenene de mener er, ikke er i orden, og så er det ingen som følger opp det, så er det blitt en rettspraksis da. I og med at de kan tillate seg å gjøre det i en sak, så kan de sikkert gjøre det neste. Noen som spør igjen på IRK. Har dere lært noe nytt som dere ikke visste fra før på grunn av denne saken? Ja, si det. Jeg vet ikke om man skal være forsiktig med å registrere domener, egentlig, sånn sett. Jeg tror ikke det. Lært har jeg funnet ut at det er helt utrolig hva som kan skje, på en måte. Jeg hadde aldri regnet med å få altså, det er 6 mann fra Økokrim for å beslaglegge et domene. Det kan du si... Jeg har også lært at ressursbruken ikke alltid er til stede når det gjelder statlige etater, men det er kanskje ikke noe nytt. Men også bare det at det er 6 personer underbygger at det kanskje er en pilotsak. Dette er en pilotsak for Økokrim, like mye som det er en pilotsak for oss. Som det er for NUG og EFN og IMC. Det finner nok neppe noen høyesterettsdommer på det fra før, det gjør nok neppe, så... gå grunnet til bergs for å på en måte kanskje komme inn i en ny, på en ny bane som de ikke har vært, som de ikke har så veldig mye kunnskap om. Ja. Og, eller inn på nytt terreng. Og ja, jeg bare inn videre. Hvis noen kan hjelpe meg med å huske, hvordan var det vi fant ut om den saken her i første omgang? Jeg mener at Økokrim gikk ut med en pressemelding rett etterpå. Gjorde de ikke det? Og proklamerte at de hadde tatt beslag i domene. Men det gikk ikke ut før websiden var oppdatert. Altså før DNS-en, Norid hadde skiftet zonefila, og DNS-en ble byttet over. Ja, da gikk de ut med en pressemelding. Oppmerksomhet om det, de.
Ja, de gjorde faktisk det selv, ja. De gikk ut med en pressemelding til NTB. Ja. En del timer etterpå, 6-7 timer etterpå. Mm. Og da var den domenen, så sier jeg sånn som dere så i stad, da med Økokrim har tatt beslag i domenet. Og da lå vel også navnet mitt der ute også, og til min eks også da, som selvfølgelig ikke var så blid for det, jeg får publisert det på den siden. Hvor lå navnet ditt ut? På det der arket du viste, store vel. Ja, begge navnene, jeg så det var strøket ut nå, men jeg mener at jeg leste nesten helt sikker på. Du kan bare gå tilbake et par ganger der, eller hvis du ikke har den. Ja, det er forandret på den, for der sto navnet under. Ok, ja. Men jeg lurer på om vi skal avslutte der sånn, ja, og så heller gå ut og fukte noen strupe for de som er med på det, og så fortsette vår ivrige diskusjon der sånn. Så tusen takk til Morten, og vi ses.